Nei, det var en kompis av meg fra Hamnes som var på Mo på Polet. Vi har ikke Pol på Hamnes, men vi har så mye annet. Og så var han på Polet på Mo, og så ble han stått i en kø. Og den andre køen, så var jo flere sånn. Så det var en dame, det var en av byens fine fruer der, og skulle ha rødvin. Ja, og den må passe til sprengt oktebryst og oksebryst, og den må være til lasagne, og den må passe til ditt og da. Og den ble helt sånn fascinert over det der, stod og så på det. Så ble det noe hans tur på sin kø. Så han, vær så god, jeg skal ha en flaske av brennvin, sa han, og følte noe med. Så ja, brennvin, hva er det? Den må passe til en tippekamp.